Det var Petersen bør ha 7 poeng. Kjørte jo ikke bra I går, Nyhuus, jo. Så blir Snøan ut, da prøver Polbecken på innsida av Snøan. Og Polbecken tar seg forbi han, opp på en annen plass, så prøver også Nystuen å komme etter bak der. Der kom Nyhuus først, foran Polbecken, Snøan og Nystuen. Ja, Polbecken har følge med Nyhuus der nå. Nyhuus som har hatt 3 poeng I går, trives seg bedre når det toucher, og Nystuen ringer på backen der nå. Litt klart på overleggen bak av Støren som prøver å komme seg forbi Brekke eller I hvert fall en av de Volvo-førerne der, med Brekke eller Petersen, der Brekke ja. Støren var I alternativet da. Det greit inne ved asfaltkantlista på bekken. Både han og Nystuen jakter nå på Tom Nyhuus. Kommer ned mot alternativet vår. Tom Nyhuus blir veldig brei, men veldig ikke å gå inn. Ikke på bekken heller, det Nystuen som velger over alternativsporet. Nystuen som går, ja. Støen har vært der vel? Ja, men Nystuen kommer foran Støen. Ja, Nystuen greier det så vidt der, men Støen attackerer der da, opp 3. plassen. Men fremme I teten har vi Tom Nyhuus. Nystuen, fjerde Støen, femte har vi Petersen. Og Nystuen ut på asfalten, Polbecken blir brei, det går av asfalten inn på grusen. Har disse to foran, luka lagt litt to baka. Nystuen kommer fort bakfra, Nyhuus inn nå, Polbecken skal inn. Ja. Så kommer Nystuen. Nystuen, du har mulighet til nå, Nystuen. Og må du gi fri. Nei, da du kjører på. Nystuen, nå hadde du muligheten. Kommer ved siden av bekken, men bekken drar den over kulen der. Men det fortsatt Nyhuus I teten. Nystuen hadde muligheten sin, det brukte du ikke. Nystuen ligger på bakskjermen på Volbecken, prøver å presse den ut, men Volbecken tetter ned I lukka her. Det Tom Nyhuus som går inn til her. Det Tom Nyhuus, Volbecken. Halvor Nystuen. Eirik, Kristiansand.